Operan har møtt oss med forventninger at vi ikke er tekniske dansere, men mer kreative og ekspressive dansere. Vi er bare oss selv og viser noe gjennom dans. Når jeg gjør en av de delene på scenen, så fikk jeg plutselig vite at jeg skulle føle pain and torture, og jeg bare... Jeg skjønte ikke hvordan i all verden skal jeg gjøre det i de bevegelsene, men jo mer jeg øvde på det, så forstod jeg det på en måte mer. Så du får en helt annen forståelse for det du gjør, da. Litt sånn skremmende, samtidig som det var veldig gøy. Det var mye nytt. Sånn type impro hadde jeg ikke vært borte før i det hele tatt. Så det liker jeg veldig godt. Of talent, I don't just think of technique, I also think of creativity, I think of enthusiasm and hunger for developing and learning more. So that's what I'm looking for when I'm looking for students for this project. It's more like I want you to feel a bit more animal inside. Yeah? You should be very sensitive to any danger around you. Stay very alert. Yeah? How they react when I face them in the studio, and when I give them feedback, it didn't have so big difference between the professional dancers and the students I got. Når Yoshi jobber med oss, så er han jo fortsatt i prosessen. Han har jo ikke et sluttresultat han gir til oss og lærer oss. Han gjør det her, og hvis ikke det ser bra ut på oss, så finner han på noe annet som han synes virker bedre. Og det var jo veldig nytt og krevende å lære seg en helt ny sånn prosess. Vi får et innblikk også i hvordan det er å jobbe som profesjonelle dansere. Siden det er jo mange av oss som har lyst til å bli det, så det er veldig fint for oss å se hvordan det er. Så vi jobber liksom som et profesjonelt sånn ungdomskompani, da, på en måte. Tiden går kjempefort, og så plutselig så kommer framføringen. Så lenge du byr på deg selv som en danser, og er villig til å vise deg selv og dine følelser og meninger, så kan du også stå på scenen i operaen. Så er det fint at det er i det svære hvite bygget som heter operaen, som er skikkelig kult.